Hei, folkens, jeg er tilbake. I dag skal jeg se på den der punk rock, hva heter det? Den der Queel-greia. Jeg husker ikke hva det heter. Du kan se det på tittelen, da. Men ja, nå skal jeg se på den. Nå er det... Det sier at det skal være hver time, så nå håper jeg at jeg ikke gjør feil. Nå er klokka 21.57, så nå er det sånn 3 minutter til det starter, så håper jeg faktisk det gjør det. Hvis ikke, så blir jeg litt forbanna. 21.58. 21.59. Da er det bare 1 minutt igjen. Nå er klokka 10. Please, skje noe. Ja, nå skjer det noe. Se. This is a huge honor because I love this map and this game and this. It's been a huge thing for me. I was so excited about the premiere of my new show, Punk, that I wanted to watch it with all of you guys. This is for all my quarantine live.